Yes. Nå er vi i Sveits. I morgen er det La Diagonela og 50 km i høyde og kaldt vær som venter oss. Hva er dine tanker for i morgen, Kjetil? Vi får håpe det blir bra forhold. At det blir fairholde forhold var det vel i Seefeld, men at det ikke er ett spor som går og masse løsne. Så forholdene ligger i hvert fall til rette for at det blir et bra og realt skirenn i morgen. Ja, jeg tror det kan bli noen fine TV-bilder. Spennende. Hva tenker du, Petter? Jeg er spent. Det er lenge siden du har konkurrert nå. Ja, det er det. 5 uker, så ja, jeg gleder meg til å gå skirenn og er veldig spent på hvordan det blir. Om det blir et slit eller om det går greit. Ja. Ja, Stian. Du ligger på tredjeplass i Visma Ski Classics. I morgen er det 50 km i La Diagonela her i Sveits. Hva er dine tanker for løpet i morgen? Ja, jeg tror det blir kaldt. Så vi holder varmen på hender og tær, og så går fort. Ja, forholdsvis lett løype, med en litt sånn tøff avslutning. Så det blir jo å være ja, offensiv i avslutningen, og så kanskje prøve å spare litt krefter tidlig. Det blir spennende. Vi gleder oss til i morgen. Det.